Eller så savner jeg jo litt fra både altså de partiene som er utenfor Stortinget, men som er over grensa, at de har sagt så lite i denne saken her. For hva det var sentrum av den lederen og ungdomspartiet deres, ja nei, det her ble ikke noe problem i det hele tatt, for de hadde jo sikret seg over 5000, og det kom til å bli bedre senere. De hadde 7000 på det eneste stortingsvalget de hadde. Du ligger ganske dårlig an her, altså. Og de snakker jo om å øke den grensa til 10 og viser til at i Danmark det er 20 000 da. Så, nei. Jeg lurte dere litt, ja. Vi kan bare kjøre i gang i og med at dere inne på tematikken med en eneste gang, sant? Det går veldig mye det her i 2 uker nå, så. Jeg kan tenke meg det. Det er jo litt derfor du her, Antune Flex da, partileder i Liberalistene. Det er hyggelig å være her, ikke minst. Ja, ikke sant? Jeg håper det at det blir det. Og så har vi jo med oss Benjamin Bringsås også, som både liberalist og del av iNyheter, men i dag du her egentlig som liberalist, jeg får si det sånn. Den hatten jeg har på i dag. Ja. Ja, hva tror du det siste gang liberalisten har stilt til valg? Det ser jo litt sånn ut akkurat nå da, som litt sånn bakteppe til saken, for de som ikke kjenner til det. Vi fikk jo i fanget, og noen vil jo kanskje si at vi har sovet litt i timen når vi ikke merket oss dette her, før det kikket inn første 1. mai. Men det som har skjedd er jo da en endring i valgloven som gjør at man ikke lenger kan stille på det som heter forenklet grunnlag og levere inn liste på bakgrunn av at man minimum hadde mottatt 500 stemmer i ett eller flere fylker. For det har vi oppfylt både ved forrige stortingsvalg og valget før der igjen. Man har da bare beholdt det gamle kravet om 5000 nasjonalt. Og det hadde vi i 2017, men det hadde vi da ikke i 2021. Da hadde vi 4520, hvis jeg ikke husker helt feil. Så da sitter vi plutselig i en situasjon hvor vi må ut og samle signaturer på lik linje med et parti som har mottatt null og niks ved forrige valg. Og tidligere så var det nok at man da samlet inn 500 signaturer i det fylket man ønsker å stille i. Så hvis det da sånn som nå, så er det 19 valgdistrikt, så blir det jo 19 ganger 500. Der har de også gjort en endring. De har da innført at man må samle inn 1% av, eller tilsvarende 1% av alle stemmeberettigede, altså ikke alle som stemt, men alle som hadde stemmerett, i det valgdistriktet ved forrige stortingsvalg. Det betyr at for eksempel i Oslo så er det vel rundt 4700 signaturer du må samle inn for å stille der, og på nasjonalt så snakker vi 39 000. Det er markant høyere enn kravene han hadde tidligere. Nå kan det kanskje være litt sånn akademisk spørsmål i utgangspunktet, men hvis du da har dette kravet, hvis du samler inn, må du samle inn over 1% i hvert eneste av de 19 distriktene for å kunne stille i dem, eller holder hvis du klarer på en måte å si du klarer å samle inn 39 000 i Oslo, da kan du stille overalt da, eller får du kun stilt i Oslo? Du får kun da stille i Oslo, og der ligger jo litt av utfordringen også. Oslo er jo, til tross for å være et av fylkene som har høyeste innbyggertall, er jo da også et av de enkleste stedene å samle signaturer, for folk bor såpass tett. Man kan jo tenke seg utfordringer å samle inn i for eksempel Trøndelag, eller Møre og Romsdal, Nordland, hvor folk bor litt mer spredd. Og vi ser på dette her som et virkelig stort problem, selv om de på Stortinget som da enstemmig stemte inn, virka å ikke mene dette her var så problematisk. Vi så jo at, jeg kan sjekke her nå, jeg husker ikke navnet på han komitélederen, det er jo da Harberg, er det det? Ja, Svein Harberg fra Høyre. Han hadde jo et ganske nedlatende sitat der i Klassekampen hvor han ble spurt om hvorfor han anbefalte og da sto for det her i valgendringa. Dersom det er engasjement for et parti, så klarer de å samle disse underskriftene. Så han mener jo da her ikke er vanskelig. Interessant nok så tror jeg ikke han ville sett med glede på hvis hans eget parti måtte ha gjort det her i tillegg. Og de har jo lagt til enda en endring også i valgloven, og den er da det at en person kan ikke signere på flere lister. Vi vet jo at de personene som mener at demokratiske valglov, altså muligheter for å stille til valg, er viktig, er jo da mer tilbøyelig til å skrive under på en slik liste. Og de vet jo ikke noen ting om den loven her, så de går jo bort hvis det er noen som spør, og så signerer de. Men så har de da også kanskje signert for NKP, eller Piratpartiet, eller et av de mange andre partiene som må ut og samle signaturer. Og så blir den da underkjent. Men blir den da igjen, det kan være akademisk, men blir den underkjent for alle? Det har ikke jeg fått noe svar på. Det står ikke rent sånn helt klart. Det virker nesten som det kan være åpen for tolkning for det utvalget som kontrollerer de listene og godkjenner de eller ikke godkjenner de i hvert enkelt valgdistrikt. Her er det jo litt ironisk også, for bl.a. Viken Fylkeskommune skrev i sitt høringssvar at de rett gjerne på meg hvis jeg ikke er nøyaktig her nå, men noe form at de mener at de ikke kommer til å kunne ha kontroll over alle de signaturene, slik at de sliter med å ha en løsning til å følge det opp. Altså hvis det er rent hypotetisk da, la oss si at det er 6-7 partier som samler inn signaturer i Viken valgdistrikt, eller Akershus da for eksempel, for nå er det jo splittet opp til stortingsvalget, men det er ett utvalg som kontrollerer for alle de tre fylkene. Og så skal de drive og gå igjennom da 3 ganger ca. 5.000, altså 15.000 signaturer. Og mye av dette er jo stikkprøvekontroll og manuelt også. Jeg vet at tidligere når det var 500 signaturer, så var de ganske gjerrige når det kom til å undersøke dette her. De ringte jo til og med enkelte personer på lista for å spørre. Noen ble jo oppgav at de ble nesten skremt, for de husket jo ikke dette her. Det var jo et halvår i forveien og skjønte ikke. Så hvis de sa sånn, jeg er usikker eller jeg vet ikke, så ble jo den sletta også. Så når vi samlet de 5.000 signaturene som var nødvendige i 2016 for å bli et politisk registrert parti, og med det kunne stille landsdekkende fra første år vi hadde mulighet, så hentet jo vi inn 1100 ekstra. Så vi hadde 6.100 som vi leverte til Brønnøysundsregisteret. Hvordan samlet dere inn det den gangen? Stod dere på stand, eller? Det var i stor hovedsak det. I tillegg så fikk vi en enorm bistand via vårt ungdomsparti, Liberalistisk Ungdom, som jo satt opp stands på veldig mange videregående skoler. For da hadde vi da mulighet til å samle inn i totalt 12 måneder, og fra personer da som har stemmerett ved neste valg. Og den gangen så trengte vi jo ikke ha ferdige lister heller. Det er faktisk da på grunn av dette her, så er det jo mye enklere å starte med et nytt parti enn å videreføre og på en måte prøve å drive et seriøst parti over tid. Ja, for da kan du få reglene når det gjelder å stifte et nytt parti, de er ikke endret, er det det? Det er ikke vesentlig. Der er det fortsatt et krav om 5.000, så hvis dere må samle inn nesten 40.000 underskrifter for å kunne stille. Men hadde dere på en måte vært nystarta, eller si dere starter et nytt parti, så trenger dere bare 5.000 underskrifter, ikke sant? Helt riktig. Så du kan si det sånn at hvis du driver et populistisk eller ensaksparti, eller bare en sånn protestparti, som ikke har noen sånne store langsiktige tanker, eller noe behov for å bygge opp et navn og et konkret program over mange år og mange valg, så er det jo jeg vil ikke si det kjempeenkelt, for det var det ikke oss heller, men det er veldig mye enklere å da bare starte opp et nytt, og så legge ned det gamle hvis ikke du hadde oppnått noe på det første valget. Mens de av oss som har prøvd det da, å bygge et profesjonelt parti med et langsiktig program og et konkret verdisyn, og stå for dette her over lang tid, og vi vet at dette er ikke noe vi uansett vinner fram på over natta, så har man litt enormt handicap til sammenligning. Så, men de andre partiene vil jo typisk også oppleve det litt sånn opp som en løve ned som en skinnfell. Altså det er jo bare å se på resultatene fra flere av de partiene som nå befinner seg utenfor Stortinget, men som er da over den 5.000-grensa. De bør jo egentlig skjelve litt i buksa de også. For det, om du har 30.000 i dag, men ved forrige valg var under 5.000, som for eksempel Norgesdemokratene, det går fort ned igjen, hvis ikke du da, det du står for er veldig aktuelt akkurat der og da, det er det ene stortingsvalget. Så jeg håper jo at flere partier ser problemet med dette her, ikke bare for seg selv, men også for andre. Og jeg skulle jo ønske også at de sittende stortingspartiene var litt mer interessert i å se på problematikken som lå her, fordi man tar jo egentlig å trekke opp stigen etter seg. Og når det snakkes om å øke kravene enda mer. De her kravene som fantes, de ble jo også introdusert på 90-tallet. MDG, Rødt, FFP og så videre, de måtte ikke gjennom de hindrene her når de ble stiftet. Ingen av stortingspartiene måtte gjøre det. Nei, og er det ikke sånn også at MDG hadde under 5000 stemmer i mange stortingsvalg på rad? Nei, det er det som er så ironisk med den uttalelsen fra denne Høyre-politikeren da, om at ja. Nei, hvis ikke du klarer det, så er ikke partiet bærekraftig. Når Når MDG fra etter førstevalg er unntaket i 1989, etter det så var det 20 år til de igjen kom seg over de 5000 stemmene i 2009. Mm. Så, og det er jo liksom, det er ingen som kan si noe på det at MDG ikke er et bærekraftig parti i dag. Det er bare at det tar lang tid, til tross for at de har jo den internasjonale bevegelse med seg. Det tar lang tid å bygge et parti som er stabilt, og det bør du jo gjøre nå. Du ser jo det på de andre småpartiene. Alle de som har hatt tidvis høy oppslutning har gått rett tilbake. Og så har du noen få tilfeller av partisplittelse der man har kommet inn på Stortinget, eller så er det sånn som Rødt og MDG, at de bygger seg over 10, gjerne 40 år. Mm. Men det får ikke gi noen muligheten til å gjøre. Mm. Men er det ikke holdt jeg på å si, det var jo dette kommer som en overraskelse på dere og på de fleste. Jeg hadde ikke hørt om det før altså var vel Folkets Parti som jeg fikk som tipsa meg om det først, fordi jeg hadde prøvd at de skulle slå seg sammen med DNI. Mm. Hadde henvendt seg da til om det var valglovnemnda eller hvem det var, partiregisteret, som da kunne opplyse om at nei, nå var da fra 1. mai så var det da endring i loven. Så det, hvis de da på en måte slo seg sammen og ble et nytt parti, så måtte de da kunne de fortsatt ta 5000, men de var for det de håpa da, det var at de fikk også mer enn 500 i Oslo. Mm. Så de regna med at de kunne bare stille til valg neste gang, altså Folkets Parti. Ja. For de fikk vel også, de fikk 3500 stemmer totalt, tror jeg. Riktig, jeg snakket om så Cecilie. Det var jo da snakk om 10. mai, og da, dette ble vel vedtatt i Stortinget, var det i juni 2023? Riktig, det var i midten av juni, og så var det sendt ut på høring fra 2021. Jeg tror 2020. Ja, for jeg tror den her NOU-en kom vel da hvor denne var valglovutvalget, tror jeg. Mm. Et eller annet sånn valgutvalget som da kom opp med disse her forslagene tilbake inn i 2020. Som gikk da de aller fleste hus forbi, som viser hvor lite folk leser disse her, inkludert dere da. Så det er jo litt sånn... Jeg skal være forsiktig med å spekulere og konspirere her, men det var i hvert fall beleilig kort tid etter brakvalget for Folkets Parti den gangen. Nei, til bompenger... Jeg husker ikke hva det heter engang. Rett etter brakvalget deres i 2019 så begynte det arbeidet å starte opp, i hvert fall. Mm. Ja, men ser dere på det, tror dere det var en glipp på en måte, at fordi det ikke var noen som protesterte eller tok det opp, at på en måte disse etablerte partiene og deres representanter ikke egentlig tenkte på hva konsekvensen av være, eller tror dere det var mer eller mindre bevisst gjennomtenkt for å trekke opp stigen etter seg av de partiene som bestemmer? Har du inntrykk av at den lovendringen her er noe som kom uten at hverken de politiske partiene eller veldig mange av representanter på Stortinget var noe særlig involvert eller la så mye tanker bak det, men at det virket som en sånn typisk lov som den inneholder en del floskler om å sikre trygge valg, og så er det jo alt det der fæle som vi hører om med innblanding fra utenlandske nasjoner og sånne ting, ikke sant? Så det her gjør det sikkert sikrere, for da sånn skjer jo ikke med de store partiene, det er jo de små partiene man må passe seg for når det kommer til den slags uhumskheter, tenker nok mange av de. Men det er jo et sånn typisk eksempel på ting som dukker opp uten at det egentlig har vært noe mye snakk om hvorfor i forkant. Altså det har jo ikke vært noe masse media, det har ikke vært noen diskusjoner offentlig om et behov for å innstramme. Jeg har ikke, i hvert fall ikke meg kommet for øre at vi har et problem i Norge fordi vi har for mange politiske partier som man kan stemme på et stortingsvalg. Nei. Så det er jo for så vidt en sånn ny diskusjon, og da virker det jo litt som at det er enkelte spesielt interesserte og byråkratiet som har jobbet på egen hånd og spinne noe greier rundt dette her. Og så kan man jo spekulere i motivasjonen rundt det og sånn. Men vi vet jo også at det var ett parti, sikkert fordi de har, merkelig nok, på grunn av tidligere arvegods til å bli gitt, NKP har jo ansatte. Så de sitter jo og leser alt det her. De har jo folk som kan sitte i arbeidstid og lese det. Det har jo ikke vi. De fleste partier utenfor Stortinget. Men hadde NKP, visste de om det? På en måte, har de prøvd å ta det opp? Ja, det var det eneste partiet da. Altså de har sendte inn en høringsuttalelse. Ja. Og den var... i hvert fall til NKP å gjøre med tanke på hvordan jeg ser på deres politikk. Men det var en veldig gode innspill de kom med. Det var godt skrevet. Ja. Men det endret jo ingenting. På en måte. De skjønte konsekvensene. Ja, altså for de har jo hverken klart 500 eller 5000. Nei. Så for dem så handlet det først og fremst om de signaturene de da måtte ut og hente. Har de måttet hente hvert eneste år de, eller? Ja. De har bare 200-300 stemmer de totalt sett i hele landet. Ja, ikke sant? De stiller veldig få steder. Men de har klart å samle likevel 5000 underskrifter da? De stiller ikke nasjonalt. De stiller ikke nasjonalt? De prøver det ikke, men de er ikke landsdekkende. De største problemene med skjever er å finne nok folk til å stå på liste. Ja. For du må jo ha et minste antall personer. Men har de ikke fått noe? Men hvis de ikke har kunnet stille, hvor er det de har stilt den? Har de stilt noen steder? Oslo først og fremst. Jeg kan støke opp. Hvis de har fått 200 stemmer, så må de ha kunnet stemme et eller annet sted. De har stilt i Oslo i hvert fall. Jeg kan sjekke. Altså jeg har signert på lista deres i Oslo for at de skal kunne få stille. Og jeg vet at jeg har sett de ved hvert eneste valg så står det der. I forskjellige parker og sånn og har stemmen. De sitter rolig gubegjengen. Men hvordan samler man inn stemmer nå da? For er det nå kan man tidligere var det kun på papir, stemmer ikke det? Man måtte få folk til å skrive, signere på et papir. Ja, det er navn og fødselsdato og hvilke fylke man har bosted i. Ja. På et papir. Ja. Og det papiret, det som er forskjell fra å registrere politisk parti, for der sier du... Sånn var det før, sant? Det er sånn fremdeles. Ja, det som har skjedd er jo at de har lagt til en mulighet for å samle inn digitale signaturer. Det høres umiddelbart veldig mye greier ut, og det er jo selvfølgelig fint at man har mulighet til det i tillegg. Spesielt der det er lange avstander og man ikke har en stor by der man kan samle inn mye. Utfordringen er jo at du må fremdeles få folk inn på en webside hvor de da må hente fram bank-ID-en sin og en del andre ting. Og når det er noen som bare, det høres ut som en grei idé, jeg synes at dere skal få lov til å stille, til at de må begynne med bank-ID, som jo folk kobler gjerne mot betaling og litt mer sånn seriøse ting. Da sitter det nok litt lengre inn, tror jeg. Og det å nå ut til såpass mange, det å stå på stand og få folk til å synge det digitalt, det kan bare glemme. Da går det mye fortere å bare få det til å skrive manuelt fødselsdato. Ja, nå kan vi komme inn på det også, hva dere har tenkt å gjøre nå, men du tror det er lettere. For i hvert fall hvis vi går tilbake til det med et nystartet parti, for der endrer det seg, gjør det ikke det? Der trenger du 5000 underskrifter hvis du gjør det manuelt. Nei, det er 5000 uansett der også. Men du kan samle inn både simultant. Så hvis du vil hente inn for eksempel 3500 skriftlig da, og 1500 digitalt, så er jo det 5000 til sammen. Men det er du sikker på det? For jeg har nemlig lest nå på dette greiene etter 1. mai, og der tror jeg det står... Det sier i hvert fall han Walters også, at i det øyeblikket en digital løsning er på plass, så øker det til 10 000 stemmer. 10 000 underskrifter som du trenger for å få registrert et nytt parti. Ok, for jeg mener jeg har lest at det er 10 000 det går opp til hvis man ikke leverer inn en komplett liste for den godkjent innen utgangen av 2024. Så hvis man venter til over nyttår, nå skal det sies at det her er jo ikke det området av lovverket som jeg har kikket mest på, for det er jo ikke så aktuelt for oss og det vi har slitt med, men jeg vet at det var vel også gyldig i fjor, altså at man kunne samle inn både digitale og manuelle signaturer for etablering av et parti inn i partiregistret. Men det er jo selvfølgelig interessante momenter det også, men uansett da, de øker jo over hele linja. Det eneste som ikke er økt, er jo de 5000 man må samle inn av stemmer i løpet av ett stortingsvalg til sammen. Ja. Og det interessante oppi det hele er jo at hvis oppslutninga i den norske befolkninga går ned, for der er en interessant sak, altså vi var over 5000 i 2017, vi var like under i 2021. Men hvis man korrigert for oppslutning, så hadde vi nesten like stor oppslutning begge årene. Så vi ble straffa av at folk interesserer seg mindre for politikk. Og når man også vet at SSB legger jo jevnlig ut undersøkelser som viser hva hovedårsaken til at folk ikke stemmer. Og en av de viktigste grunnene er jo nettopp det at de finner ikke et parti som de føler de kan stemme på. Som de kjenner seg igjen i, eller som representerer de på en måte. Og fjerner man jo de mer perifere stemmene og alternativene, så vil man jo sitte igjen med noen færre, stadig færre store partier, som jo også samles mer og mer rundt i samme politikken, og så krangler man egentlig mest om hvem som skal stå ved roret på skuta. Dessuten så i fylkestingsvalget, eller valgene, som jo er nasjonale, så fikk vi både i 2019 og 2023 over 5000 stemmer der. Så det er ett. Ja, vi hadde over 6000 altså i fjor. Ja. Vi hadde tilsvarende i 2019. Så det er ett dårlig valg. Altså alle valgene våre har jo vært dårlige hvis man skal se på det litt sånn objektivt strengt alt. Men ett dårlig valg for oss til å være har jo da tatt potensielt knekken på partiet. Ja. Er dette slutten på dere som parti, eller? Altså for min egen del, jeg har lagt ned utrolig mye timer i dette prosjektet. Jeg har vært med siden starten. Jeg hadde gleden av å bli den første valgte lederen i partiet tilbake i 2015. Ja, for jeg ble stifta i 2014. Ja, så det her er jo 10-årsjubileum. Til høsten så skulle vi feire 10 år. Ja. Og så blir det da at vi skal plutselig diskutere om vi er nødt til å legge ned. Så det er jo ekstra bittert på den måten nå. Og når man vet hvor mye, ikke bare jeg, men mange andre har lagt ned av tid, og offret tid med samboer, offret tid med unger, offret tid med familie, hobbyer, jobb, inntekt. For det er jo det som er her. Vi snakker jo om folk som har jobbet dugnad, det her har jo vært frivillighet i praksis. Alt vi har gjort. Og vi har vært veldig stolt over mye av det vi har fått til, selvfølgelig, selv om resultatene til valg skulle gjerne vært større. Men vi har jo visst av det også. Og ja, det er en sånn gammelt oppbrukt uttrykk, men Rom ble ikke bygd på én dag. Men vi skulle jo bare ønske at ikke... Vi ville heller ha falt på vårt eget sverd ved at vi hadde noe å komme med. At det ikke var noe interesse. Til slutt så har man jo da eventuelt pakket sammen hvis det var tilfellet. Men her blir man jo da forhindret av de som sitter lengre opp i systemet allerede er valgt inn, og som ikke måtte gjennom den hinderløypa som vi da må gjennomgå. Og så blir man bare med et pennestrøk, og de vet sannsynligvis ikke konsekvensene av det, for du var inne på det at det er så få som vet om det. Debattredaktøren i Subjekt gikk jo nettopp ut og skrev en større sak hvor han jo påpekte at vi har sovet på vakt. Vi har ikke fått med oss det her. Og hvorfor pokker skal vi ha den endringen? Jeg føler ikke vi har noen ordentlig forklaring på det her i det hele tatt, for resultatet er at vi får mindre å velge mellom. Ja, ikke sant. Uansett hvordan du vrir og vender på det. Ja. Saken ble jo behandlet beleilig nok på sommeren da 2023, hvor det er en god miks av masse journalister som er på sommerferie, og de få journalistene som er på jobb har nok å skrive om i politiske skandaler og altså solbrilletyveri til inhabilitetssaker og så videre. Sier jeg ikke at det er noen sammenheng, men det er noe i hvert fall, det er ikke noe tvil at det ikke bare er vi som har sovet i timen, at også media må ta deler av ansvaret der, som Subjekt var veldig flinke til å gjøre, og sier at her har faktisk den fjerde statsmakt sovet i timen. Men du ser jo nå også, så vidt jeg har fått med meg, så er det jo bare altså var iNyheter som skrev om det først, og så etter, eller fikk vel kanskje Nettavisen til å skrive om det først. Jeg husker ikke helt, det var vel kanskje samme dag. Men så de skrev en sånn liten sak som forsvant raskt nedover sidene på dere, og så har Klassekampen har skrevet flere og også fått folk i tale, men når det gjelder de andre mediene så er det jo, det har ikke vært noen som har tatt opp, er det det? Nei, det kom en NTB-sak basert på den Nettavisen-saken, og jeg tror 30 minutter etter at den nettavisen-saken, eller ja, tidsløpet var vel sånn ca. 30 minutter etter at den nettavisen-saken kom ut, så var iNyheter på ballen. Vi hadde jo allerede, ja, vi var allerede på en sak. Ja. Men også kom NTB ganske kort tid etterpå, så sendte jeg en pressemelding som jeg måtte kontakte NTB for at de skulle legge til i saken sin. Ja. Og da var det en setning eller to de tilføyde med der. Og så har det vært stille. Jeg har tipset over, det er vel nesten 350 individuelle journalister og redaksjoner, så alt i Norge skal være dekt. Og vi har tatt flere tipsrunder hos enkelte, uten å få noe svar på det som er en ganske viktig, prinsipielt en viktig demokratisk sak. Ja, jeg vil si det er absolutt, altså med tanke på alt man dekker, ikke sant? Alt man skriver, og alle som kaster seg over de samme sakene, om det gjelder de politiske partiene, om det er enkeltindivider, en strider, konflikter her og der, eller politiske utspill, og så er det praktisk talt ingen som gidder i hele tatt å skrive i og noe som helst, om noe som vel fjerner 7-8 partier på en måte fra et valg til et annet, og som gjør det veldig vanskelig å etablere også nye partier for så vidt. Eller, altså, den endringen er jo ikke like stor, men det er jo det andre absurde ved denne endringen, at det blir mye vanskeligere for de som allerede er nyheter, eller si de er etablert, da, men sliter med å komme over disse 5000, enn det er for nystartet partier. Altså, det gir jo ingen logisk mening, gjør det det? Jeg opplever ikke det sånn. Det vi kommer til å se av partier utenfor Stortinget som ikke befinner seg rett under kraven for å komme inn på Stortinget, vil jo da typisk være sånne partier som bare popper opp av en eller annen grunn. Ensakspartier. Ja. For å trekke frem et eksempel, der er jo Pasientfokus i Finnmark. Så lokalt som du kan få det, og egentlig totalt irrelevant, vil jeg hevde da, med tanke på Stortinget. Og hun som sitter der har jo knapt vært synlig også, ikke sant? Altså det, man hadde vel en undersøkelse som viste at hun har jo aldri nesten vært oppe på talerstolen og har ikke kommet med noen forslag på noe som helst. Og det er jo det som er da, at man får da muligheten til å stemme på et parti som egentlig ikke vet hvorfor de er der en gang. Det var bare en god idé noen fikk en eller annen dag, og så bare smelte de sammen, og for de traff akkurat nå i folkesjela, eller noe som var veldig aktuelt lokalt. Og det er jo ikke noe å bygge noe varig på. Men det selvfølgelig, vi vil jo at de også skal kunne eksistere. Skulle jo være ønske at det flere favner rundt akkurat den ideen, eller hvorfor skal man ikke slippe til både smått og stort? Og jeg synes jo det er interessant at nesten på alle andre områder i lovverket så stiller vi strengere krav til de større aktørene. Store bedrifter med stor omsetning har mye større krav når det kommer til både revisjon og regnskapsføring, og oppfølging av krav og reguleringer. De mindre er gjerne de da som slipper noe litt av det her. Når det kommer til plutselig politikk og valg, nei, da skal vi snu alt sammen på hodet. Vi må gjennom en sånn lang hinderløype som ikke har ressursene, mens de store partiene som sitter der allerede og har sluppet inn alt det her, nei, de skal ikke måtte gjøre noen ting som helst, samtidig som det blir fora med hundrevis av millioner av skattekroner hvert eneste år. Jeg husker jeg tok en gjennomgang av hvor mye Arbeiderpartiet fyller lommene sine med hvert eneste år. Og hvis du kalkulerer sammen alt det stortingsrepresentantene deres får, alle de som sitter i ordførere, varaordførere, alle de representantene i fylkeskommuner rundt omkring, og partistøtte, og det som er, så er jo det over 200 millioner i året som går til Arbeiderpartiet alene. Og det er vel uten å beregne inn de pengene de innvilger til LO som de får tilbake igjen. Da har jeg tatt gjennomsnittskostnad per stortingsrepresentant, gjennomsnittskostnad per ordfører, per kommunestyrerepresentant, fylkesting og så videre, og ikke minst av den partistøtten de i snitt har fått de seneste årene. Og det er ikke småpenger, selvfølgelig. De har jo en hel bråta med folk som kan drive og passe på og fungere og lobbyere og måtte være for noen ting. Og så sitter vi der da, og så får man en sånn der skjev kommentar om at ja, men altså er det jo engasjement, så burde man klare å få det til. Ja, ikke sant. Men hvordan er det, hvordan kom dere i stand? Hvem var det? Hadde dere utspring i noen andre partier, eller holdt jeg på å si, hvordan... Altså hvordan ble det egentlig en realitet i sin tid, 2014? Ganske tidlig i 2014 så ble jeg kontaktet av et par personer som jeg hadde hengt med på noe sånt av Liberal Aften, som også vi har videreført innad i partiet i etterkant. Det er jo bare en sånn sosial samling for liberalt interesserte mennesker, gjerne på en bar eller en restaurant. Jeg hadde møtt de i Trondheim, hvor jeg bodde da. Og det var flere likesinnede, og tanken var: vi ser at det går an å gjøre ting via digitale plattformer, bl.a. med inspirasjon fra det arbeidet som Ron Paul hadde gjort i 2011-2012. Det går an å bygge en grasrotbevegelse, til tross for at man ikke har stor mediedekning, at man ikke har venner rundt omkring, og at man ikke har masse penger. Og spesielt hvis man evner å snakke et språk kanskje som de yngre i større grad også benytter seg av. Det videreførte seg til at man begynte å tenke på å starte et parti, fordi man så at det eneste partiet som mange av de som hadde meldt seg ut fra alle de stortingspartiene eventuelt kunne vurdere, det som da heter Det liberale Folkepartiet, DLF, de skulle ikke stille til valg lenger. Og det hovedgrunnen til det var at de hadde ikke klart hverken 500 eller 5000 stemmer. Var det den gjengen som sprang ut av FRP og Bolkesjø-oppgjør og sånn? Det var en annen. Nei, det var Fridemokratene. Det var Fridemokratene, det, ja. Men det var noen fra Fridemokratene som hoppet over på DLF, og ja, det har vært litt sånn mye frem og tilbake der. Man kan trekke en tråd tilbake til det, men den er veldig tynn, den tråden. Ja. Det er en hoppfull for mennesker som har... Hvor kom det liberale folkepartiet fra? Var det Venstre? Det var Venstre sin EU-debatt. Ja, akkurat. Og så partiet ligger dødt, men registrert, og så prøvde han navnet. Kleppe forsøkte jo å kuppe det i sin tid. 2002 eller noe. Det var jo det, og så endte jo opp med Sosialdemokratene. De tok over i stedet, og så endret navnet til Demokratene. For rent byråkratisk så er det mye enklere å bygge på den infrastrukturen som et eksisterende parti har, spesielt med tanke på at du ikke trenger å samle inn underskrifter for å registrere det i partiregisteret. Så når du har parti som dør ut, så er det ofte folk som sitter formelt sett med verv og holder liv i det, og så gir de det videre til hvem enn ønsker å ha det. Det har skjedd en flere ganger i hvert fall tidligere i historien. Da slipper du å registrere deg som parti tidligere. Nei, igjen mener jeg. Så ja. Ja, altså da slipper du de slapp de der 5000 underskriftene, men nå kommer du jo ikke langt med det da. Nei. Ja. Nei, altså vi satt... Men hadde dere noen forbindelse med Piratpartiet da? Nei. Nei, ok. For det var, de er også på en måte, inntrykket mitt, i hvert fall en grad jeg har hørt om det, var nettopp det her at de var på en måte også, holdt jeg på å si, libertarianere, eller, for at det er også greit om du kommer litt inn på, for at det å være liberal, det kan jo bety så mangt, og ikke sant, i USA så er jo det å være liberal, det er egentlig å være på venstre siden, nærmest å være sosialist, sant? Ja, det er derfor man liker å bruke det uttrykket classical liberal der borte, at man skiller seg fra den mer nye språklige varianten. Altså når det bare kort for å avklare det med Piratpartiet også da, det at der var det mye rart. Man så jo fra landsmøtene, ikke sant? Det var antifa-klissemerker på PC-ene, og det var såkalte sånn kommunist-anarkister blant annet. Så det var veldig mye eklektisk, og hvor mye av diskusjonene gikk ut på hvem som skulle være kjeksgeneral i ramme alvor, og at man stemte inn at en av hovedsakene var å forby lange kidnummer. Så det, jeg har lest såpass nerd som jeg var for å lære litt av både smått og stort, så jeg har faktisk lest og sett en del av årsmøtet, både papirer og det ene og andre, og de endte jo opp også med at en av styremedlemmene deres underslo over 500 000, og de betalte for et dyrt lokale i sentrum av Oslo som 1 til 2 styremedlemmer brukt som sin private hybel når de var i Oslo. Så jeg tror ikke medlemmene fikk så mye. De hadde penger altså? Ja, så de hadde jo partistøtte, som jeg vil legge til at vi er det eneste partiet som har gått inn for å legge ned. Vi mener at alle partier burde betale selv, selvfølgelig det har jo gått ut over oss også, men vi er ganske sikre på at vi er noen av de som har kommet til å tappe minst på det, per medlem og per stemme, sammenlignet med de store partiene som bare håver inn tittet, altså hundrevis av millioner, hvor jeg tror det egentlig det har suttet lengre inn for at deres velgere faktisk gir penger til de partiene. Det er lett å stemme på noen som sier jeg skal gi deg både det ene og det andre hvis du skal sikre deg, du skal få gratis. kontra at du må si til folk dere må gi oss penger for at vi skal føre den aktiviteten. Men dere har hatt medlemskontingent, så ja. Hvor mange medlemmer har dere hatt da? Akkurat nå så har vi, men det var 1275. Ja. Betalende, vel å merke. Det er mange småpartiene som ikke differensierer mellom betalende medlemmer og medlemmer som står oppført i systemet, men har aldri betalt. Og det svinger jo selvfølgelig sånn opp og ned, men det har vært ganske stabilt. Vi ser jo også at den gruppa som kanskje føler en mest tilhørighet til oss, hvis vi skal generalisere litt, er jo menn 18 til 35. Noen har jo prøvd å gjort narr av akkurat det der at vi er så veldig mange mannspartiet var det noen som prøvde å gjøre en sånn ja, for dere hadde ikke noe særlig kvinner i sentralstyret, var det ikke et eller annet sånt? Nei, det var ingen som prøvde å gjøre noe tilsvarende poeng ut av for eksempel feministisk initiativ. Men poenget er at det er jo sånne typiske ting man da møter. Og vi vet jo også at fra evolusjonspsykologien, altså first movers, når det kommer på ting som er litt på utsida. Vi har jo hatt kvinnelige sentralstyremedlem som opplevde at var det han spinndoktoren i MDG heter igjen nå, gubben til Anne Marie Trædal. Han valgte å gå på utseendet hennes på Twitter i stedet for å diskutere sak. Jeg ble skjelt ut og kalt for onkel Tom, og det var forræder for kjønnet sitt, og det var som ikke måtte han på. Så vi fikk jo gjennomgå mye mer enn hva vi mannfolkene gjorde. Og så er det jo en kjensgjerning at veldig mange flere kvinner jobber i offentlig sektor. Og det tar seg ikke ut med tanke på hvor mye fagforeningene kontrollerer, både med jobb og ellers og sånn. Så de vil gjerne ikke ha verv og stikke seg ut, fordi de stoffer så mye mer enn hva vi gjør. For det er ikke bra, for at, hvis vi går tilbake til det da, i forhold til det du kaller liberal aften, men er det litt det man på, altså den som er ideologien deres, er litt det man i USA ville kalt libertarianer, eller? Altså, hvis jeg skal ta min personlige tolkning av det der, fordi det finnes ingen helt konkret, og det spør du 10 personer, så får du sikkert 10 forskjellige svar. Jeg føler libertarian er mer en sånn sekkebenevnelse. Altså, det favner ganske bredt. Alt ifra det som kalles for anarkokapitalister, og ned til mer, kan du si, de mest frimarkedsorienterte i Venstre i dag. Mens en klassisk liberalist er litt mer definert, men kan sies også å befinne seg innenfor den gruppa der. Jeg synes også det er interessant når folk snakker jo om det å være liberal, for det er enorm forskjell på det politiske liberal og det personlige liberale. Ja, ikke sant? Jeg kan fint være politisk liberal på alle områder. Det er på en måte mitt standpunkt og mitt syn, fordi jeg ser på det som det eneste moralske riktige. Hvorfor skal jeg kunne bruke vold mot en person for å tvinge den til å ikke gjøre noe som jeg synes ikke er riktig eller bra, samtidig som jeg kan mene at enkelte ting ikke er riktig og ikke bra. Jeg vil fjerne forbudslinja mot rusmidler, fordi jeg mener det både er din rett, din kropp. Det er ikke noen andre som kunne straffe deg for det. Samtidig som jeg vet at mye av det kan jo være skadelig av bruken. Så jeg vil jo ikke anbefale folk, og jeg vil jo heroin og den slags, ikke sant? Det er jo ikke noen ting jeg vil hverken fremme eller støtte at folk skal bruke. Jeg vil bare ikke kaste det i fengsel for å gjøre det, eller overlate de til et kriminelt marked. Men kan vi si, for at jeg tror, hvis du bare bruker den vanlige benevnelsen på liberal, den folkelige forståelsen av liberal, så tenker jeg så er den mer eller mindre synonymt med tolerant, er det ikke det? Ikke sant? Du er åpen, du er tolerant. Åpen er bedre enn tolerant, føler jeg, men ja, åpen er ganske likt. Ikke sant? Og endringsvillig, da, hvis vi sier det som, setter det som en sånn kontrast til det å være konservativ, på en måte. Men ok, du er en liberal. Folk sier, ja, men jeg er ganske liberal av meg. Og da tror jeg folk liksom, ja, de er åpne, tolerante, ikke sant? Den pakka der. Men hva er da, hvis vi er sånn noenlunde enige om det da, men hva er da forståelsen av politisk liberal, som du nevner? Nei, altså det er jo det, hva innebærer det på en måte å være politisk liberal og det dere har stått for? Altså, politikk handler jo stort sett om hva man skal tillate og ikke tillate, bruke voldsmonopolet til å regulere. Et flertall i Norge mener da at for eksempel en god del rusmidler ikke er bra, eller at det er dårlig med forskjeller, og at man mener at staten skal utligne det her gjennom å ta folks midler, og da omfordele de gjennom et offentlig system, for eksempel. Og det krever jo alt sammen et så det er personlig frihet, mest mulig personlig frihet, eller mer personlig frihet enn det de fleste andre politiske partier dere står for da, eller? Ja, liten og, stat, lite forbud, ja, sånne ting. Ja, og der ligger jo en ansvarliggjøring også. Du kan ikke prøve å kombinere begge deler. Du kan ikke både si det at folk skal få gjøre hva de vil, og så samtidig så skal skattebetalerne måtte finansiere det. Og der ligger mye av den problematikken. En del prøver å spille på to hester der. Typisk sånn som for eksempel vi hører mye fra Venstre. De står og hevder at et liberalistisk parti, samtidig som de står og roper om å kaste mest mulig skattepenger i alle mulige retninger. Og vi skal også regulere. Så det er, de spriker over hele... Etter oss tror jeg de har sluttet å bruke betegnelsen liberalistisk, ganske bevisst. I hvert fall de lokalt jeg har snakket med, har de sagt at nei, på grunn av dere så kan ikke vi bruke det ordet lenger. Så det er vi fornøyd med. Da har vi gjort det riktig. Så det er den der... vi har jo et tidligere sentralstyremedlem i Kristiansand, og han har en ganske sånn fin måte hvor han presenterer sitt syn på saken. For han, som man sier, er personlig konservativ. Han kommer fra et veldig kristent miljø. Han, i sin egen presentasjon, som han sier, jeg har ikke tro på sex før ekteskapet. Jeg drikker ikke alkohol. Og som han tullet med også når jeg blander safta til og med, så er den ganske svak. Så det er litt med sånn der glimt i øyet da. Men han, og som han sier, jeg klarer ikke å se noe positivt for at jeg skal bruke min personlige moral på akkurat de der valgene der, og si det at jeg skal bruke politi og rettsvesen for å forhindre deg fra å gjøre det. For det ender jo opp bare med at det blir et verre resultat totalt sett, og jeg tror at vi kan få færre til å gjøre de dårlige valgene hvis vi både unngår det at vi straffer deg for gjennom rettssystemet, men også vi samtidig så står du jo da ansvarlig for de valgene du da gjør. Det er jo så enkelt som man kan se på barneoppdragelse. Jeg har 2 unger selv. Hvis jeg fratar de gjennom oppveksten et ansvar for sine egne valg, så vil ikke de lære. Det er jo en perfekt måte, den der frioppdragelsesmodellen, som jeg personlig, i hvert fall når du drar den til det ekstreme, ikke er noe særlig stor fan av. Så ser man jo at unger slutter å bry seg om konsekvensene og effektene av det de faktisk gjør og sier til andre. Det blir det på godt norsk bortskjemte drittunger. Men hvis du derimot, de må se det at hvis jeg sårer og skal av noen andre, så vil det medføre reaksjoner både i mine nærmeste, samfunnet rundt meg. Kanskje folk ikke vil være venner med meg. Ikke sant? Det er jo sånne ting vi ser i samfunnet rundt oss hele tida. Den mer spontane måten å samhandle og samarbeide og reagere på. En av de tingene, igjen, litt sånn anekdotisk, men når jeg begynte å kjøre bil, en av de tingene jeg legger merke til der, er jo det at en person kanskje i sin bil står oppe i bakken, men så velger han å ikke bruke retten sin på å bare kjøre, og så slipper han meg fram. Og så takker jeg og hilser til han, og så hilser han tilbake. Og det er mer sånn spontan ting, og da ser jo jeg det at for hvis han bare har kjørt opp ned, så kunne det endt opp med et problem for oss begge to. Men når han gjorde det, jeg tok hensyn der, så tar jeg med meg det videre, for jeg skjønner det, og jeg gjør noe bra mot andre, de gjør noe bra mot meg. Det er jo sånn det fungerer stort sett i lokale samfunn, naboene dine, familien din, vennene dine og sånne her ting. Vi gjør ting fordi det er bra for oss. Og problemet er at det er forbudslinjer på mange av de områdene her, forhindrer det jo ikke. Stort sett så skjuler vi det bare, og så kan vi ende opp med at det til og med blir mer problematisk. Så jeg mener det at man kan fint være personlig, hva som helst, personlig konservativ, personlig... Ja, du kan være en kommunist som mener at man skal leve i lukka kommuner hvor vi spytter inn alle pengene og sånne ting. Så lenge du gjør det frivillig, så lenge du ikke tvinger alle andre på det. Så der er jo den toleransen du var inne på også for så vidt, at jeg trenger ikke å like det du gjør, jeg trenger ikke å støtte deg, hverken med penger eller applaus eller hva som helst. Men jeg skal bare ikke fysisk stå i veien for å forhindre deg fra det. Jeg kan argumentere mot det, jeg kan si meg uenig, jeg kan mene det idiotisk, jeg kan prøve å overbevise andre om å ikke gjøre det, jeg kan argumentere mot det. Men jeg kan bare ikke kaste deg i fengsel, bøtelegge deg. og alt det andre som og rundt halvparten av partiets medlemmer, i hvert fall de aktive, de definerer også seg selv som personlig konservative. Politisk liberale, men personlig konservative. At man på en måte, ja, det trenger ikke være slik at den måten jeg vil leve på, må alle sammen også leve, og jeg vil bruke statens makt til å oppnå det. Det kan også være den. Og det er jo nesten en litt sånn, vil jeg si, ekte personlig konservatisme er jo mer det jeg bryr meg om, er meg selv først og fremst, og egen levestandard, og så de i umiddelbar nærhet til meg, kjernefamilien, og så lokalsamfunnet, og så heller liksom, så man er på en måte som konservativ litt naturlig tilbaketreken, og hva som foregår der ute og sånt nå, det er klart man har sine meninger, men det synes jeg, hvis ikke det angår deg, så på en måte, ja, men da kan man la det slide litt. Men kan vi si litt sånn at når det gjelder, du kan si hvis man er, du kaller det personlig konservativ da, i hvert fall, det var en, hva skal jeg si, biskopdatter som for mange herrens år siden prøvde å hadde en tese om forskjellen, litt sånn forskjellen i menneskesyn på de konservative og de, hva skal jeg si, de som var mer på venstresiden, sosialister, og det beskrev det egentlig tilbake til altså kristendommens syn på menneskenaturen som grunnleggende syndig. Og at den måtte på en måte settes grenser for. Altså det ville ikke, hvis du bare på en måte slapp den menneskenaturen fri, så ville ikke det føre til noe godt nødvendigvis. Mens da på en måte på den sosialistiske siden så hadde man mye mer, hva skal jeg si, noen positiv, eller det, med utgangspunkt i menneskenaturen som et blankt ark, dette fenomenet som oppstod på 1700-tallet, var at alt er formet av kulturen på en måte, så hvis på en måte folk oppfører seg dårlig, så skyldes det insentivene. Og det er sikkert mange som ikke vil være enig i akkurat den beskrivelsen av det, men det de fleste forbinder med de konservative er jo at de mener at, hva skal jeg si, du skal være restriktiv med endring. Hvis jeg forstår det liberale synet, libertarismen i hvert fall, på en måte i prinsippet, så er jo den relativt endringsvillig. Eller altså det er i hvert fall konsekvensen av en politikk som ikke setter grenser og rammer, vil man kanskje i hvert fall sånn rent teoretisk anta at vil kunne føre til mye endringer. Altså det stikk motsatte av da, hva skal jeg si, den konservative instinktet i utgangspunktet tilsier da. Det som er også litt ironisk der er at hvis man ser på de mest politiske, liberalistiske landene i verden i dag, så er det ganske personlig konservative land. Sveits for eksempel. I Sveits er de veldig personlig konservative, altså både i folk og i politikk. Singapore også, økonomisk veldig liberalistisk, personlig ikke like så, men også der er de ganske tilbakeholdende, restriktive. Norge på 1800-tallet, naturligvis ganske konservative, også da et av tidenes mest liberalistiske nasjoner, sammen med USA. Så liksom til enhver tid man har høy grad politisk frihet, så enten er, eller så blir folket også mer tilbakeholden og grensesettende. For seg selv, ja. Ja, så det er vanskelig å vite, altså korrelasjon og kausalitet, det er vanskelig å vite hva som har gjort hva. Men det er i hvert fall en interessant tanke der, at det er en sammenheng. Ja, den sammenhengen er jo på så vidt liksom litt logisk da. Og det er litt sånn, min mistanke her er jo det, hvis vi tar det nærmeste altså, geografisk og kulturelle sammenlignbare er jo Sveits. Jeg tror det at hvis ikke du gjennom politiske beslutninger krever at staten skal involvere seg i tilnærmet hvert punkt av livet ditt, liksom fra vugge til grav, som FRP sier, så må du jo gjøre det selv. Og da, jo mer du tar ansvar for eget liv, jo mer ansvarlig og derigjennom konservativ blir du. Så jeg tror heller for konservative så er det sånn, det å stemme fram liberalisme og ikke tillate, men i hvert fall ikke å hindre at andre gjør ting som du selv ikke ville gjort. Jeg tror ikke det på en måte skaper den degenererte nasjonen som de gjerne kan se for seg at det gjør. Da. Jeg tror heller det skaper muligheter for folk til å feile, og så lære, og så forbedre seg. Så dere er ikke på en måte en gjeng med hipp europeer som bare på en måte lar alt flyte fritt på en måte. Det er litt du sier, Benjamin, er jo at på en måte egentlig sånn tvert imot da, på altså, i hvert fall hvis dere hadde levd i et libertaristisk samfunn, så ville dere i utgangspunktet på en måte lagt disse begrensningene på dere selv da. Og det er det dere gjør nå også da? Eller hva slags mennesketyper er det som tiltrekkes? Landsmøtene er i hvert fall ikke så gøye. Det er kjedelige greier altså. Ja, men det hvis det bare er menn der, det er ikke rart men, det er kjedelig. Men, fair enough. Men det er jo litt sånn, altså, ulike håper å si, grupperinger vil jo alltid på en måte finne sammen. Så det er jo ikke sånn at man har et sånn helt naivt forhold til at hvis man åpner for full rusbruk, så slutter man rusbruk, liksom. Det er ikke på en måte der det ligger heller. Mm. Jeg ser du bygger opp et godt argument her. Nei, jeg må ikke legge press på meg nå. Men nei, altså, hvis du i større grad, som jeg var inne på i sted, må stå for dine valg. Og når det kommer til det som er utfordringen med å bruke uttrykket konservativ, er jo det at det ligger stort sett i det å opprettholde noe og konservere. Og når det kommer til det personlige, så tenker jeg jo litt at det går på tradisjonelle verdier. Og da er det jo familie, det har med sunnhet, både til det kroppslige, det har med det å tilegne seg kunnskap og bruke det. Det er jo mye sånne ting som kanskje man vil trekke fram, at man har verdier, at man ikke bare er en nihilist som vil at alt brenne, eller at man har noe man kjemper for, man har noe man står for, man jobber og går ut og står på for, fordi man kommer hjem så har man ungene sine og man ønsker å bygge en bedre fremtid til. Det er jo noe som har vært med oss i generasjoner. Så det kan man jo absolutt kunne kalle en konservativ verdi. Jeg får litt sånn Andrew Tate og Jordan Peterson-assosiasjoner når du snakker her. Men på den andre siden også, i den grad staten... Ja, men det er jo litt det du er på en måte, ikke sant? Altså, jeg personlig, og for mange andre som jeg har inntrykk av, så er det jo det som vi ser i de største driverne, og det er det som er så jævlig irriterende når man hører folk fra SV og Rødt og andre som står der og prater om at nei, vi skal gjeninnføre arveavgift, og vi skal ta ifra folk mulighet til å tjene ekstra fordi at det skaper så store forskjeller. Altså de største driverne for velstandsvekst i verden og trekke folk opp fra fattigdom har jo vært det at folk jobbet og sto på for å skape et bedre liv til sine barn og sine barnebarn. Når du tar fra dem det, da legger du til rette for nettopp det der at du har et samfunn som feller sammen fordi at det er ingenting å bygge videre på. Hvis du ikke har et mål i livet ditt, altså hva søren skal du gjøre for noe da? Hva skal du kjempe for da? Da må du erstatte det med noe annet, og da blir det gjerne noe sånn placeboeffekt ut av det som egentlig ikke er holdbart. Man ser jo enkelte begynner å tiltrekkes til forskjellige grupperinger og ideer og sånne ting, ikke sant, som de fannes om, som egentlig bare se på den klimafokuset som ligger der, som forteller ungdommene i dag at verden kommer til å gå under, alle skal dø. Man gis et ansvar for ting som folk 300 år siden gjorde. Man kan gå og si unnskyld for. Jeg vet jo det at selv de familiene som var på vei til Auschwitz, fortalte ikke ungene sine om de visste eller ei, at vi er på vei til å bli drept. Det gjorde du bare ikke. Så jeg synes jo det er forferdelig å se da mange av de voksne som står og leser dette over på små barn i dag, uavhengig av om de hadde rett eller ikke. Og virker jo, hva skal jeg si, heldigvis som den hypen er litt borte da. Altså, jeg tror virkelig at det har innhentet altså, det. Det er jo en av de tingene som er barn selv. Altså, det er ikke sånn at de driver og hører på hva lærerne eller offisielle propagandaen. Altså, de har jo allerede, altså, ikke sant, Greta Thunberg er allerede latterliggjort på sosiale medier. Det er ingen ungdommer som hører på henne lenger. Altså, de er i hvert fall veldig marginale. Det er ikke noe, altså, jeg tror også det er med klimaangst og sånn kommer til å bli borte. Det på en måte, det er jo en av de tingene med sosiale medier og internett, at du får ikke indoktrinert ungdommen på samme måten. Jeg tror jo et stort problem er jo det, og jeg tror oppriktig at mange ungdommer i dag har mer problemer, mer angst og annet, men jeg tror det ligger mye i det at jeg mener ikke jeg sitter med så mye skyld for det som enkelte andre, men vi kan jo si vi for sin skyld, av voksengenerasjonen og foreldregenerasjonen deres har gitt de så sykt mye ansvar. Når jeg var liten nå, så kunne vi ha meninger om ting. Men vi har fremdeles foreldre og andre voksne som visste å skille mellom meninga til et barn og det til en voksen ansvarlig person. I dag så virker det som at du som 14-15-16-åring, når du først har en mening om noe, så legges det en sånn enorm vekt på deg for at du skal stå for det her, og alle skal lytte til deg. I stedet for at du har dine voksne, dine foreldre og andre som lar deg få lov til å være barn, da. Altså de blir ansvarliggjort som en voksen aktør. På hvilken måte har jeg ikke fått med meg det? På hvilken måte? Altså de blir jo spurt overalt. De skal ha meninger om både det ene og det andre, og de blir behandlet som en hvilken som helst annen voksen person når de først uttrykker noen ting rundt dette her. Det er jo en form for ansvarliggjøring som vi ikke har vært vant med tidligere. Altså vi, de lot jo oss få lov til å gjøre ting, men det var innenfor de rammene av at vi var barn, vi ble passet på, ikke sant? Og det føler jeg ikke at man gjør i like stor grad med mange nå. Nok av 16-årige jenter på Twitter som kommer med diverse... Ja, og så heies de fram, og liksom, de blir hentet fram, og så må de stå for det her hele livet sitt. Når vi var unge, så gjorde vi kanskje noe og mente noe, men som vi angret på etterpå, men da var det ikke klistret opp overalt på sosiale medier i etterkant, hvor vi ble hele tiden påminnet heller. Så, ja. Dere får bare fortsette å prate. Kameraet mitt gikk varmt, men det er ikke meg vi trenger å sitte og se på, så vi har fortsatt. Jeg bare slo det av for å få det på igjen etterpå. Men ja, nei, så vi har personer som har veldig sånn alternative syn på mange områder også, i både medlemsmassen og blant velgere. Og det er jo ikke unaturlig all den tid vi nettopp står for det, at de skal kunne ha muligheten til å leve ut sine liv så lenge de da gjør det på fredelig vis. Ja. Men i et samfunn hvor man i praksis subsidierer negativ adferd og straffer positiv, og det skjer vi jo bare på skattesystemet i Norge. Hvis du jobber og står på å skape ekstra mye verdier, så skal du tas fra mer, og gjør du mindre, så skal du tas fra mindre, og produserer du såkalt grønn energi, så skal du få, og produserer du for olje, gass og hydro, så skal du straffes. Da får du selvfølgelig mye mindre av det ene og mer av det andre. Det samme skjer vi jo på, altså på det personlige plan. Hvis du i større grad er nødt til å ta hånd om resultatet av dine egne valg, så vil det sitte lenger inne enn at hvis du kan bare gå til et eller annet offentlig kontor, og så får du en pengeutbetaling for det. Jeg ønsker å trekke frem et sånn konkret eksempel der som jeg synes er ganske interessant. Det har jo vært mye opptøyer, spesielt rundt i de enorme forstedene i Paris. Nå ble ditt kamera også varmt. Så jeg lurer på om vi skal ta en liten pause og skru av kameraene, så kommer vi tilbake igjen. Høres det greit ut? Ja. Da prøver vi igjen, og ser vi på en måte hvor lenge... Det er varmt ute, det er jo en god ting. Ja, vi skal ikke klage. Nei, da, vi skal ikke klage på det. Vi bor ikke sånn i Norge. Men jeg bare tenkte på, hvordan ville et samfunn styrt av liberalistene sett annerledes ut? Eller hvordan ville staten sett annerledes ut? Ja, altså problemet er jo at mange av de tilfellene hvor staten har vært såpass liten, som vi jo da eventuelt ønsker oss, på sikt i hvert fall, er jo sånn 150 år tilbake i tid. Men for 150 år tilbake i tid så var det jo også mye andre negative problemer som vi har overvunnet i etterkant. Blant annet når man fikk mer det fokuset på frie marked, handel, privat eiendomsrett, så kom jo den også i sammenheng med industrialiseringa og den enorme velstandsveksten som man fikk da, etter hundrevis og tusenvis av år hvor folk bare 99% levde i bunnløs fattigdom, og så bare eskalerte den helt vanvittig, og man i praksis utraderte fattigdom i 1930, selv om mange er uenige i det, siden man bruker et uttrykk som relativ fattigdom i stedet. Et av de største forskjellene går ikke så mye på hva selve staten gjør, men det vil nok ha den effekten på hvordan folk vil samhandle og selv oppføre seg. Som man var inne på. Men staten ville være mindre, ville den ikke det? Altså, ja, vi snakker jo... Det er jo 62% tror jeg, av det er vel den her 64, tror jeg, Hans Noen skrev om sist der nå. Av bruttonasjonalproduktet spises opp av det offentlige, ikke sant? Ja, og når vi også vet at BNP vokser som følge av offentlig forbruk, så er jo egentlig den totale andelen enda større i praksis. Jeg bruker jo som et eksempel for å vise hvor skjevt det der kan fremstå, er jo at når vi bomba i Libya, så vokste jo BNP. Det handler jo da om å verne. For det ville vært færre offentlig ansatte, ville ikke vært det? Mer privatisering? Jeg liker ikke å bruke uttrykket privatisering, for det blir ofte koblet opp mot det at stat og kommune fremdeles skal bestemme og styre alt, men man betaler noen andre for å gjøre det. Det er gjerne den stråmannen som brukes da. Frivillig, eller privat, eller sivilt, kan man kanskje kalle det i stedet. Og det her er jo noen ting som måtte ha skjedd over tid. Vi er jo fullstendig klare over det. Men er det målet på en måte, for eksempel helsevesenet da? Skoleverket? Vi går jo rundt mange i Norge og innbiller oss at for eksempel helsevesenet i Norge er så skrekkelig bra. Men dere ville hatt mer privat type sånn det fungerer i USA, eller? USA har jo det nest største offentlige helsesystemet i verden. Større enn Sverige, Danmark og Finland. Så det er jo det som er også ofte... Ja, de bruker dobbelt så mye penger på det, er det ikke det? Ja, altså det eneste landet rett under Norge som bruker, eller det eneste landet som er i nærheten av Norge når det kommer til å bruke skattepenger per innbygger på offentlig helsetilbud. Og det interessante er jo at i USA så har du et svært offentlig tilbud, og så har du et stort privat tilbud. Og da ser jo de som er overlatt til det offentlige, at det private på mange områder fungerer bedre. Selv om det private overhodet ikke er optimalt, fordi det er gjennomregulert. Altså reguleringene i offentlige og statlige og delstatlige reguleringene av helsetilbudene i USA er mye større enn de som finnes i Norge. Ja, byråkratenes våte drøm, om man skal si det sånn, det er helt vanvittig. For eksempel enkelte delstater i USA, så er det innført lovverk som gjør det forbudt for helseforsikringsselskap å selge forsikringer innad i delstaten hvis ikke de har hovedkvarteret sitt der. Og sånn tar de tilsvarende rundt omkring. Og det er masse hestehandler som er gjort rundt omkring, som fordyrer og vanskeliggjør i alle. Men ville det vært sånn at familiene måtte ta ansvaret selv for å finansiere barnas utdannelse og helse? Si du ble syk, så måtte du hatt en privat helseforsikring eller på en måte spart opp penger selv, eller hva mener dere om det da? Sveits og Nederland er to land som man kan se opp til, i hvert fall på en god del av veien til hva vi anser som en idealpolitikk. I Sveits er det begge har private løsninger. Nå husker jeg ikke helt differansen mellom de to, men i Sveits i hvert fall så er det lovpålagt å tegne helseforsikring, og så har du 6 ulike store tilbydere som du kan velge mellom, slik at du i høyere grad kan liksom skreddersy det tilbudet i henhold til egne behov og ønsker og økonomiske forutsetninger. Og det er et mer fritt opplegg, og du får den valgfriheten inn i det, samtidig som det dekker folk. Sveits er arrangert som betraktelig høyere kvalitetsmessige tilbud enn hva vi har i Norge. Nederland også. Singapore har en tilsvarende løsning, og det er også arrangert. Forrige gang jeg så var det 6. beste i verden når det kom til kvalitet. Så det å et delmål kan være det å legge til at det skal være lovpålagt med helseforsikring, og så kan du velge. Og hvis den ene av de tilbyderne er offentlig, helt fine by me, gjerne la de kunne konkurrere på like vilkår med det private, og så se om de klarer å overleve. Og så det som overlever er det folket ønsker. Det er det de setter sin egen økonomi på. Jeg er ganske sikker på det om at hvis man bare hadde åpnet for et fullstendig frivillig privat tilbud parallelt med det offentlige, hvor man kan også da melde seg ut av det offentlige, så har vi i løpet av ikke alt for mange år til slutt endt opp med at nesten alle sammen har byttet over, helt frivillig. For en helt gjennomsnittlig norsk familie betaler i snitt 80 000 kroner, eller 280 000 da, siden det er to voksne, i året for det offentlige norske helsesystemet. Så 160 000 pluss. Uavhengig om du bruker eller ikke. For å si det sånn, selv de dyreste helseforsikringene i verden koster ikke nærheten av det. Og da dekker man også tannhelse og det som måtte være, og tannregulering av barn. Og, for det er jo det som er ungene er jo inkludert i dette her også før de blir født. Og de som mener at det offentlige helsesystemet er så vanvittig bra, det er 15 000 som blir ufør for livet. Men hvordan fungerer det når det er snakk om disse private, ikke sant? For at hvis du disse ordningene som dere mener fungerer bra, jeg kan alt for lite om det her, men ikke sant, hvis du er 85 år da, sant, i utgangspunktet da, hvis du måtte forsikre en 85-åring, så vil jo det måtte være en årspremie på, ikke sant, jo, men en 85-åring har allerede betalt inn i dagens system. Vi kan ikke ta og på en måte trekke teppet bort under beina på de som ikke har noen alternativ. Det var det jeg mente med at du innfører. Nei, men det er jo da folk forbudet. Som de private ikke vil ha, sant? Ja, men da har du, beholder du det offentlige systemet, fordi de har ikke noen andre valg. For de som virkelig trenger helsetilbud, sant? Vi har snakket om dette tidligere i dag, altså, for dette er jo det er skikkelig kjipt spørsmål å få, ikke sant? Det er sånn, ja, men hva med liksom den ytterkanten av de få menneskene som... Ja, men der er det ansvarliggjøring, beklager. Man må få noen skrekkeksempler for at folk skal ta de riktige valgene. Det er sånn jeg ser på da. Jeg er kanskje litt mer hardhendt enn andre på det. Men altså, hvis du har hatt et helt liv på å tegne en helseforsikring til en rimelig pris, og så har du valgt å utsette det hver dag, hvert år, hele livet ditt, og så plutselig havner du i den knipa, liksom, beklager ass, da må du henvende deg til, bør du i hvert fall, i mitt syn, henvende deg til nære slektninger, lokalsamfunnet, altså frivillige løsninger da. Ja. Jeg forstod det egentlig som at vi snakket om en person nå i dag, hvis man skulle... Oh, ja, okay. Ja, nei da, men i utgangspunktet, jeg vet ikke hvordan de der på en måte, for da måtte du bli livslang kunde da, ja. Men det som kan... Nå er det sånn, for eksempel en bilforsikring, den kan du jo, ikke sant? Den kan du jo bytte, og der kan du jo endre status underveis, sant? Altså du har en dyrere bilforsikring hvis du er ung, dyrere eller så billigere etter hvert som du blir eldre, men ikke sant? På helseforsikringen så ville jo det i utgangspunktet vært motsatt. Ikke sant? Hvordan skulle du regulert hva forsikringsselskapene har lov til å på en måte differensiere på? Det er jo en del sånne spørsmål som dukker opp da. Det vi har sett i USA da, og jeg vil ikke bruke, som jeg var inne på i sted, jeg vil ikke bruke USA som et eksempel på et fritt helsetilbud, snarere tvert imot. Man ser veldig mye av de effektene som har kommet av mye av den velmenende reguleringen som ligger der, og en god del av reguleringen har kommet som lobbyisme fra helseaktører som bare vil tjene penger på det, er jo at ting blir dyrere. De der latterlige prisene vi hører om fra USA er jo som et resultat av mye av de reguleringene og kontrollsystemene som ligger der, som gjør ting ekstremt mye dyrere. Så helse koster egentlig ikke så mye som vi hører hverken i Norge eller i USA. Hvis man tar en titt for eksempel som på Singapore, da, som er et av verdens største aktører, jeg tror de har 100 000 senger mer enn det de bruker internt, som de da leier ut til andre. Det er jo flere andre land hvor helseaktører flyr inn folk til Singapore i stedet for å få behandling der, fordi de har alt for mye køer i sitt hjemland. Og der er det helt andre priser man snakker om, så det er en ting. Det andre er jo at hvis man skal avvise et fritt og privat tilbud, fordi det ikke eventuelt kan sikre perfeksjon i alle mulige situasjoner, at det er noen som kan felle utenfor, så må vi jo samtidig i hvert fall avfeie det offentlige systemet som eksisterer i dag. Du tok det et eksempel med en 85-åring. En 85-åring får ikke kostbar behandling i Norge, fordi du blir ansett. Du er over noen og 60, så du får ikke det. Det får en del da, men det er klart jeg ser poenget der. Men når det gjelder, dere nevner nå Sveits og Nederland som to, eller var det du som gjorde det, Benjamin, som liksom to eksempler som dere liberalistene på en måte. Hvor stor offentlig sektor har de som prosentandel av BNP? Hvis vi har 64, hvor mye snakker vi om liksom? Hvor stor er det jeg prøver å spørre om, er vel hvor stor er avstanden mellom dagens situasjon og det dere ser som realistisk under et liberalistisk styre? Jeg lurer på om Sveits ligger på 25-30. Ikke mer? Er det så lavt? Jeg mener det, men det må kryssjekkes. Ja. Hongkong, som var forrige gang jeg sjekket, ned på det laveste, de lå på 12, liksom. Og hvis man tar politi, rettsvesen og militær, liksom bare kjernen av hva en stat må ha, så er det rundt ca. 5%. Så det er liksom, man kan pushe det ganske langt ned. Artig liten sak. Anders Lange i 1973 hans første partiprogram, da foreslo han kutt i statlige offentlige utgifter tilsvarende det som på den tiden var 30%. Vi i vårt program er kuttliste faktisk, hvor vi eksplisitt forklarer hvor vi skal kutte og hvor mye vi skal kutte. Der gikk vi inn for 15% kutt over en bare periode på 4 år, da, skal sies, men likevel. Så jeg tror det er... jeg vet det er ganske store rom for kutt, både på kort sikt og på lang sikt, og det finnes også overraskende mye støtte i befolkningen når man får muligheten. Så dere har på en måte lagd deres alternative statsbudsjett? Vi tar en sånn jobb ganske seriøst, og den jobben er ikke gjort i en håndvending. Det tar mye lengre tid enn å lage et partiprogram, og vi vet den helhet som må lages der, det er noe vi har ønsket. Og vi har gjort det veldig sånn enkelt på enkelte, men jeg vil ikke kalle det et alternativt statsbudsjett, for da må du lage et fullstendig alternativ. Det har vi ikke hatt ressurser til per dags dato. Men for å fullføre det som du snakket om, det er 30% i Sveits av BNP. Og der vet jo det er mange også som er glad i å vise til for eksempel Sverige og Finland. Sverige og Finland er ikke u-land når det kommer hverken til helsetilbud eller skoletilbud eller vei og infrastruktur. Det er mye man kunne ha gjort. De som trenger beviser på hvor man kunne begynne å starte, er bare å gå inn på Sløseriombudsmannen og se gjennom de tusenvis av innlegg som ligger der. For det jeg merker... Men det er jo stort sett småtteri da. Jo, men legg det sammen. Det er milliarder til sammen til slutt. Og det sier noen ting. Men hva ville dere hvis dere hadde 10-15% kutt? Hva var det dere fant ut at dere kunne kutte da? Veldig mye i departementene. Altså hele bistandsbudsjettet kan liksom nesten hele. Råd og administrasjon og jeg er glad i å bruke uttrykket supperåd, selv om en god del av de andre blir fornærmet da. Bare Innovasjon Norge, det er alltid gøy, fordi en del av direktørene ble jo provosert når vi påpekte at vi kunne bare lagt ned det, og mente at de hadde jo så mye å bidra med, og de var jo så flinke til å velge vinnere i markedet blant næring og sånn. Jeg utfordret det jo veldig enkelt for å si det, men hvis det er så mye å tjene der, hvorfor kan dere ikke satse deres egne penger? Men det er jo mange som, jeg vet ikke om det er vi som har snakket om det tidligere, Benjamin, om rundt 10% av befolkningen, altså meningsmålinger viser at rundt 10% på en måte er liberalister da, i forhold til deres definisjon på det, så fikk dere bare 0,2% av på en måte stemmene. Det er jo en ting der, men så har man det, ikke sant, folk kanskje da ikke tror på dere da, eller har trodd det. Det er sikkert mange som ikke har visst at dere vet at dere eksisterer heller, fordi dere har fått så lite dekning. Men så har man jo det fenomenet hvor folk kanskje har litt sånn, også kanskje litt på grunn av Fremskrittspartiet, og det som var målsettingen der, som hva som er praksis når Fremskrittspartiet faktisk er med og styrer landet. Så en kar her sa at, eller minte på at Jan Tore Sanner hadde på en måte slått seg på brystet etter sine år som statsråd i dette kommunaldepartementet han var, hvor under den rødgrønne regjeringen så hadde antall offentlig ansatte vokst med 1,8% per år, og de hadde fått veksten ned til 1,4%. Da snakker vi i hvert fall 7 år også med FRP-regjering, og ting bare eser ut og vokser. Sånn gjør at du kan snakke om kutt, men i praksis så får ikke politikerne det til, heller ikke, og for Høyre er jo for så vidt også i prinsippet påstår jo at de er for en mindre offentlig sektor, men det vokser og vokser og vokser. Hvordan tror dere at det ville vært annerledes om folk faktisk hadde stemt på dere da? Dere hadde kommet inn, og de mest naturlige partnerne for dere er vel kanskje av de store partiene er vel Fremskrittspartiet og Høyre, er det ikke det? Hva tror du dere hadde fått til? Noe av det mest unike med oss fra starten av var det at vi har gått veldig høyt ut med at vi har et prinsipprogram som i praksis forbyr våre representanter å fremme noen ting som bryter med det verdiet og grunnsynet som vi står for. Vi har også vært veldig klare på det at vi vil samarbeide med hvilket som helst parti på sak, men vi vil ikke kunne gå inn i et giftemål med noen hvis det betyr at vi skal selge ut noens frihet for å på en måte potensielt øke friheten til noen andre. For da går jo vi inn i en rolle som vi selv mener er umoralsk, at vi skal sitte og velge nærmest som Gud og si at ja, du skal få litt mer frihet, men samtidig så tar vi fra deg. For det er den holdningen der som har brakt oss dit vi er. Vi har gått 1 skritt frem, og så har vi gått 2 skritt tilbake. Jeg satte meg ned og regnet gjennom fra 1982 og fram til da i 2018. Alle regjeringer, år for år, korrigert for inflasjon og prisvekst, og så hvilke regjeringer som hadde økt det totale skatte- og avgiftstrykket mest år for år. Og da tok jeg selvfølgelig basis i hva de forbruker, for vi vet jo det at hver eneste krone som en regjering bruker, må jo tas ifra skattebetalerne enten nå eller senere gjennom gjeld som må hentes inn. Og det interessante var jo at det var jo Høyre-FFP-regjeringa som økte den mest. Og det var Arbeiderpartiet tilbake i 97-98 som økte den minst. Hvis jeg kan svare litt på, hive meg inn på å svare litt på spørsmålet der også, og det er jo mangel med det at de ikke har noe ryggmarg som er essensen i det. Det er jo fordi de har låst seg inn i det da velger populistspillet med du sikter deg inn mot velgere, gjerne mot sentrum, for det er der flest ligger, sier noe til deg, får tilliten, havner deg i styring, og så tenker du, yes, ja, nå har jeg makt, nå kan jeg på en måte føre egen politikk. Nei, det de fort fant ut av var det at de måtte jo fortsette å appellere til disse velgergrupperne. Så det liksom, skulle du begynne å fjerne brillestøtte liksom, så ble det jo ramaskrik i hele landet, når det var snakk om bittesmå summer. Og, så det blir liksom det at de ender opp med å snakke og prøve å få til politikk som gjør deres interessegrupper mest fornøyd, heller enn det at de går inn på det de snakket om i valgkamp, ikke sant? Og det, så er det jo mange interesser, ikke sant? For når du sitter der som statsråd, da, så ikke sant? Deler du ut penger, ikke sant? Du føler deg jo gavmild, ikke sant? Det er jo skattebetal, men du føler det som folk kommer på kontoret ditt og tigger om penger til det ene og andre prosjektet, sant? Ene og andre NGO-en eller kulturtiltaket. Og så er det du som deler det ut. Ja, for 20 pluss. Og så blir folk takknemlige for det. Og takk, statsråd, sant? Og så, ikke sant? Og ja, byråkratiet som jobber der, sant? Klippe snorer og... Ja. Men det som er ikke rart, du forlater prinsippene dine. Så, ikke sant? Du kan dele ut, du blir takka for å dele ut andres penger. Og det er akkurat derfor vi har blitt startet også, med den hensikten da, som Arnt her presenterte, med at hvis vi har representanter som går imot altså forslag som bryter vårt prinsipprogram, våre politiske programmer, som ikke ender opp med å bli netto mer frihet for borgerne, så er det på huet og ræva rett ut. Og det er vel samtlige eksklusjoner vi har hatt i partiet, har handlet om folk som har foreslått, det er ikke mange eksklusjoner, har veldig høy tak i det, men det har vært antifrihetlig tankegods å gå på. Det er jo nettopp for å stille oss sterke i den posisjonen da, hvor man omsider havner inn i styrer og stell, så kan det ikke være noen løse skruer som prøver å ta del i det spillet og bli den personen, uansett hvor mye det føles godt ut å dele andres penger til andre. Og så er det jo veldig viktig, vi har vært veldig klar over på strategien vår, og den har vært det at i første omgang så er det å få noen valgt inn, om det er på kommune eller fylke, sånn spiller ikke så stor rolle. Får man bare først én person inn, og så skal man bevise at man faktisk har noe der å gjøre. Og så vil noen si det, ja, men én person, hva kan du få til der? Du kan få til ganske mye hvis du er flink nok til å få det fram. Altså hvis en av våre representanter, for eksempel hvis jeg da kom inn i et kommunestyre, og så gikk jeg inn og hadde fått hjelp av resten av partiet. Vi har kikket gjennom ting. Vi har sett hvor mye tull vi har brukt av penger på. Og går og hakker på det hele tida. Hver gang en eller annen politiker går opp og roper om at vi skal gjøre det her gratis, så melder jeg meg, går opp på talerstolen og sier unnskyld meg, skattebetalt er fremdeles ikke gratis. Og bare hakke på sånne ting. Vi skriver ned ting som henger ut politikere når de trenger det, og tar tak i kommuneøkonomien og ber om innsyn, og er rett og slett irriterende. Hvis du har prøvd å sove med en mygg på rommet, vi skal være den myggen. Og så filmes det jo, alle kommunestyrene filmes jo, så påser vi og tar de utdragene når vi er fremme der, når vi snakker, og vi plager de, og de sitter og himler med øynene og blir irritert, men de reagerer på oss, og så legger vi det her ut. Vi poste det på sosiale medier, på TikTok og Instagram og Facebook og hva det måtte være for noen fallens oldemor, med teksting og alt mulig rart. Og plutselig har du et publikum som aldri har følt med på dette her, så begynner jeg å stille en del spørsmål. De har én person. Hvorfor hører jeg om ting som jeg aldri har hørt om? Jeg har stemt på dere. Dere har ikke tatt av dere det. Dere står og sier at dere er imot pengebruken i kommunen. Jeg har aldri hørt om det her som de har drevet og dratt fram. Jeg har erfaring fra det her selv. Jeg har vært med å hjelpe til å finne en del saker som er rundt omkring kommunen også. Og så tenkte jeg en dag da, plutselig så kan man videreføre det her, og så sitter man på Stortinget. Jeg kunne ha gått med et jævla GoPro-kamera, livesent, alt som man har gjort. Ikke sant? Det er en gimmick det også. Men poenget, vi skal være der, vi skal være den vaktbikkja, vi skal sitte og være synlige og bare irritere vettet ut av de andre. Men det jeg tenker er at jeg tror mange som hører det du sier der, de vil tenke, ja, men faen, den gjengen der, han typen der, de gutta der, de vil jeg stemme på. Men dere har jo eksistert i 10 år. Men vi har bare stilt 2 ganger til stortingsvalg, og det første gangen så visste ikke folk hvem det var for noen gang. Nei, for at dere, det er jo det andre. Folk vet jo ikke om dere, sant? Dere har ikke sluppet til. Og så kan du si Norgesdemokratene driver og klager hele tiden og syter over at de ikke slipper til og mener at de er utsatt som en sånn kampanje. Jeg tror ikke det er noe i utgangspunktet. Jeg er heldig med å syte og klage og skylde på andre i utgangspunktet, men at de ikke får så mye dekning, og den dekningen som er negativ, det er nok. Men med dere har ikke fått noe dekning i det hele tatt. Ikke sant? Liberalistene har ikke fått noe dekning i det hele tatt, men der er det jo også, kan du si at, for da nå har vi jo hatt sosiale medier en stund da, hvor du har muligheten å komme ut utenom disse portvokterne i de, men det ga jo heller ikke noe utslag nå. Hva er, har dere vært, tar dere litt selvkritikk på at dere har vært litt usynlige? Det er jo, igjen, Rom ble ikke bygd på en dag. Hvis ikke vi går rundt og selger, vi står ikke og sier det at vi skal rive alle bomringene. Vi står ikke og sier det at vi lover deg at barnehageplassen din skal bli gratis. Vi står ikke og går med sånne konkrete ting som akkurat det, for det er veldig mye enklere å selge inn. Selvfølgelig enklere å selge inn en avart av den rådende politikken som også er i samfunnet. Så det er jo en kjensgjerning. Vi vet jo at det her ikke er enkelt. Ingen av oss som innbildet oss at vi skulle få et ras av hverken medlemmer eller støtte eller stemmer i det første omgang. Men jeg husker veldig godt, jeg jobbet i hjelpemikbransjen for mange år siden, og da fikk vi en ny mobiltelefonmerke som ingen hadde hørt om den gangen, sammen da med Nokia og Sony og alle de der store merkene, og dette Huawei. Ingen kjøpte, fordi at det var helt totalt ukjent. På papiret kunne det stå at det var bedre skjerm, bedre batteri, bedre alt mulig rart, bedre kamera. Folk kjøpte ikke. Og så neste år, når de skulle kjøpe en ny telefon, så hører de om det en gang til. Men da har de hørt om det i hvert fall en gang, fremdeles like skeptisk. Jeg har det ikke, jeg kjenner ikke noen andre som har det. Så plutselig poppet det opp på skjortene til en del store fotballag, ikke sant? Og det kommer reklame på VM og sånne ting også. Og så plutselig begynner det å skje noen ting. Du er ikke villig til å være en altså, nei da, men det kan si der er jo også de som har, ikke sant, disse mega markedsføringsbudsjettene også, ikke sant? Men en del av disse nye kinesiske nettaktørene slår seg jo inn kjempefort, men de bruker jo masse. De bruker noen år det også, ja, til tross for så mye penger. Ja, det kan du si, men ikke sant, du er synlig over, på en måte overalt, så dere hadde jo trengt en eller annen rik onkel da. Men ikke sant, det er jo mange av disse her rike menneskene som i utgangspunktet klager hele tiden om at de må betale for mye skatt, og, ikke sant, for dem hadde jo vært ideelt med liberalistenes politikk. Vi har vært i kontakt med flere også, noen av de som er betydelig ressurssterke, men det faller tilbake på det at da vi startet opp, så var det normale mennesker som opprettet et parti, og det har blitt litt, fordi at man ikke har de autoritetene da, enten økonomiske eller politiske, altså avhoppere fra andre partier og så videre, så har det liksom blitt en litt sånn der, du blir han der på gata som roper og skriker om at liksom ja, jorden går under, og så ser du den liksom, og du kan legge kanskje ikke merke den, men at du ser at den er der. Sånn var det litt da vi startet opp. Vi var ekstremt flinke på sosiale medier da vi startet opp, og vi ble kalt Facebook-partiet, og så etter hvert som vi bygde oss opp litt, og var ute på stand og havna i gatene, så da var vi plutselig mannepartiet, og ble hengt ut for det, og så når vi begynte å få andre politikere, deriblant liksom Per Sandberg, nei, da var vi raringene, ikke sant? Så det er liksom, kravene som blir stilt til oss, har vel stadig høyere, for de har sett oss stå der på gata og skrike stadig, litt og litt. Ja, men du snakker om de, og snakker om medien nå, eller? Nei, nå snakker jeg om oss. Vi står der som en sånn gærning som roper om at verden går under, ikke sant? Til slutt da, når du har sett den så mange ganger, og du har hørt det budskapet så mange ganger, som tar ekstremt lang tid å bygge opp, så er det sånn, ok, men hva er det du egentlig mener at jorden går under? Og når vi får den muligheten til å snakke for oss, de få gangene vi har fått det, så tror jeg at ganske mange folk er enige i våre syn på at staten er for stor, omfattende, regulerende. Se på oppslutningen om sløseriombudsmann. Altså, det er mye av det samme som dere snakker om her nå. Ikke sant? Sløsing. Altså, ikke sant? Du nevner at dere ville stått på talerstolen og sagt det ene og det andre om ditt og datt. Sant? Det krever tid. Det er jo, han var jo massiv oppslutning. Det krever tid, og det er det som er så liksom, nesten summerer opp hele den samtalen her. Da. Det er det som er så dumt, da, for det er jo det nå stortingspartiene har nektet oss å gjøre. De har jo sagt at nei, du skal ikke få lov å bygge opp et parti steg for steg. Du må være en avbryter fra noen andre partier og ha oppslutning allerede innebygd. Du må ha noen rike onkler som kjøper seg politisk innflytelse, eller du må være et protestparti som treffer riktig på den ene saken, og som blir en sånn populistisk ment, på en måte ikke negativ forstand som sådan, men hvor det er på en måte den ene saken du klarer å ta tak i. Så det å få noe ideologisk utfordring nå med et parti som tar tak i de eksisterende maktstrukturene og setter de under det nødvendige lyset for å få de forbedringene de trenger, det har man nå satt en de facto stoppe for gjennom det ekstremt vanskelige vedtaket. Vi så jo i forrige altså valget i fjor, så kom vi jo for første gang inn på valgomaten til NRK. Og da var det jo et lass med folk som kom på standsene våre sånn, hei, jeg fikk opp dere, jeg har aldri hørt om dere, hva dere egentlig står for. Ja. Og da merker man jo at de er i en modus hvor de da er mottagelige for å høre, men det er fremdeles første gangen de hører på oss. Ja. Så det å gå ifra den første kontakten til den investeringen, den er nok ikke der, men det vi tenkte da, det er at det her er jo noe man kan bygge videre på. Neste valg så har de hatt muligheten til å vite om oss, vi er der fremdeles, ikke minst. Det blir man jo da fratatt muligheten til å gjøre. Et annet ting som var et stort skritt tilbake for oss, var jo at vi som et testforsøk stilt i kommunevalg og fylkestingsvalget i Oslo i 2015, bare i Oslo da, og hvor vi klarte å mobilisere til, sånn at vi stilt på nesten alle skoledebatter. Vi fikk jo over, jeg husker ikke totalresultatet, men vi fikk jo over 1% av alle stemmene der. Og vi deltok også i blant annet Rogaland, hvor vi var opp til 18% oppslutning på enkelte videregående skoler. Og ganske store skoler også. I 2017 så merker vi da, når vi da stiller riksdekkende, og vi tenker det her er jo flott, vi skal stille på alle skoler vi klarer å få til, da er det plutselig ja, nei, vi har bare tenkt at de som er på Stortinget skal få lov til å være med. Det kommer plutselig masse sånne unnskyldninger. Du merker at de har egentlig ikke noe konkret å vise til, men de har bare ikke lyst til å ha oss med. Og alle peker på hverandre, for ingen vil være den som står og tar ansvaret for det her. Og ikke sjelden så er det da AUF og Unge Høyre som sitter ansvarlig og kan da sitte og velge hvem det som er med. Så det her er jo egentlig en endring av valgloven, det er jo en videreføring av det vi har erfart når det kommer til skolevalgene. Litt samme sak da, sånn som det er også nå. Vi fikk, på grunn av kontakter vi har i pressen, fikk vi liksom en grei Dagbladet-sak hvor de skrev om nettopp det at vi blir stengt ute fra skolevalgene. Men da blir det liksom den ene saken, og så har vi ikke de... Ja, så blir det et sånn sutreperspektiv. Det blir sutreperspektiv, og det setter ikke velgere folk pris på. Og så blir det liksom den ene dagen, og så er det bortglemt det å sette dagsorden med en sak som liksom havner på debatten og sånt nå. Det har vist seg ekstremt vanskelig. Og det er liksom, jeg kan skjønne det litt når du representerer 1000 medlemmer og 5000 stemmer, men på en måte, man trenger også, og jeg skal ikke bare skylde på mediene her, men man trenger på en måte å ta litt mer inn i varmen de litt alternative perspektivene, for det er ofte de som er nytenkende og som er mest utfordrende, og de man får mest nytte av. Vi kan jo også bidra, det finnes jo mange fornuftige oppegående mennesker, blant annet i FFP og Høyre, som står ikke alt for fjernt ifra mye av de både sakene vi presenterer ved valg, og de verdiene vi står for. Men de blir jo ofte utsatt for et press fra flertallet, om at nei, vi må gå mot midten, vi må være litt mer moderat. Og da er gjerne argumentet, fordi det er ikke nok velgere der ute, det er ingen som bryr seg om det her. Der har jo Rødt vært ganske god til å synliggjøre, og sammen med MDG også, sånn at de har da trukket partier som SV og Arbeiderpartiet mer i sin retning. Og vi kunne da fungert som en korreks for i hvert fall de elementene på den norske høyresiden, om man skal kalle det det, som er opptatt av den slags. Men da må vi jo fortsatt igjen da eksistere. Ja, nettopp, og det er jo nå skal jo du, vi må avslutte snart, for du skal jo av gårde på et viktig møte hvor dere skal diskutere nettopp veien videre. Men Men så det som nå er på en måte spørsmålet dere er nødt til å ta stilling til i løpet av relativt kort tid, da, det er om dere skal satse på, for dere får ikke endra loven før på en måte neste stortingsvalg med all sannsynlighet, disse underskriftene må i så fall inn på slutten av året, så det som er valget for dere nå, det er å prøve å få 38 000 pluss underskrifter, og da med noe tillegg som dere må ha, kanskje også godt over 45 000 for å være sikker der, eller å, du trenger ikke å legge ned partiet kanskje, men eller å på en måte gi opp ambisjonen om å stille da i 2020, nå gikk kameraet ditt igjen, 2025. Men ut fra det som på en måte er sagt nå, så virker jo som dere fortsatt har, dere mener det er liv laget, dere er entusiastiske, det dere snakker om blir jo ikke dekt av de etablerte partiene. Det hadde ikke vært en idé å kline til da, ikke sant, og klarer å kan dere egentlig drive valgkamp hele året, dette året her, og får dere da over 45 000 underskrifter, så er det kanskje, hvis dere får konvertert dem til velgere, så har dere plutselig 1% neste gang. Eller er det simpelthen, for da, i og med at det kan gjøres digitalt, så er det jo noen muligheter for å hjelpe dere, for de som måtte være interessert i det, for å skaffe disse underskriftene og sånt. Det er det som er at det er veldig enkelt å si at man støtter type friheten til andre, for eksempel, da skulle stille til valg. Noe annet er å ta seg den tida. Vi ser jo bare nettbutikker, hvor mye det har å si at det er en ekstra knapp å trykke på, før folk da bare ikke fullfører. Ja, ikke sant. Det sitter ganske langt inne. I tillegg så er den største på en måte utfordreren til oss som parti, er ikke de andre politiske partiene. Det er familie, det er jobb, det er studier, skole, venner, hobbyer og så videre og så videre. Vi baserer oss 100% på frivillig innsats. Vi har ikke noe økonomi og muligheter til å drive og ansette noe eget sekretariat som skal håndtere noen andre ting. Så det her blir i praksis et nullsumspill. Skal man delegere og bruke de ressursene på det å drive og samle inn signaturer, så må man jo for det første vite at man har nok folk til å gjøre det. Per dags dato så har ikke vi det akkurat nå. Men om et mirakel skjer, og mange nok der ute melder seg, både fra partiet og andre, som rett og slett ønsker at vi skal kunne fortsatt være med og aktivt delta i valg, så det er jo ingen, hverken i sentralstyret eller andre, som sannsynligvis setter seg ned og klager og protesterer på det. Og jeg vil ha fordi vi åpner, kan åpne for det, sant? Ja, altså det eneste er det allerede sånn at det er en portal nå, og liberalistene er på en nedtrekksmeny der, sånn at du kan faktisk folk kan høre på det her, de kan gå umiddelbart inn på en eller annen portal, og så det krever litt mer enn det som er da, at det man må folk til å signere på er en komplett valgliste for det fylket. Så det betyr at man gjennomfører et ekstraordinært årsmøte, for årsmøtene avholdes jo vanligvis i slutten av året før, eller starten av året man da skal i valg. Og så er fristen for å levere inn 30. mars. Så for å ha en valgliste, så må da det gjennomføres, som sagt, et ekstraordinært årsmøte i hvert eneste fylke, og så må man gjøre den jobben med å finne riktige kandidater, og finne kandidater som ønsker å stå på den lista. Og det er før man egentlig har et partiprogram å representere også. Jeg vet at det er gjort i Buskerud, jeg vet at det diskuteres i enkelte andre fylker, og det er noen som står primus motor for akkurat denne aktiviteten. Jeg skal selv poppe champagneflaska hvis de klarer å få det til, for å si det sånn. Men det her er en vanvittig stor jobb, og vi kan ikke pålegge andre å gjøre det som vi selv ser at det her kan ikke vi stå og... Altså jeg i sentralstyret, jeg har barn, jeg har jobb og sånne ting, jeg har ansvar i andre områder. Jeg var med og hjalp til å samle inn 1000 av signaturene tilbake i 2015-2016. I år har jeg dessverre ikke den muligheten på samme måten lenger. Jeg har en 11 måneder gammel baby blant annet hjemme, og jeg er pappaperm og sånt også. Og da ble det veldig vanskelig å si at nei, det her skal vi få til når jeg kan ikke bidra der selv. Men er det noen selvfølgelig der som mener at vi absolutt bør eksistere og ønsker å bistå med noe, så må du nå bare ta det. Ja, og det der kan man melde seg inn også, ikke sant? Hva er det som er hjemmesiden? Liberalistene.no? Lib.no. Jeg får bare oppfordre folk til å prøve å holde liv i dere. Ta en titt, enten altså Man vet jo aldri hva fremtiden vil bringe. Hvis det ender opp med en nedleggelse, så vet man aldri om ikke det kommer et tilsvarende nytt prosjekt. Altså den liberalistiske bevegelsen har levd i Norge i hundrevis av år, og den kommer ikke til å dø ut fordi at vårt lille parti med 0,2% valgte å heller bruke tiden på noe annet. Nei. Vi kan jo hente inspirasjon også fra nabolandet vårt Danmark, som da ledes av Danmarks yngste partileder Alex Vanopslag, Liberal Alliance, som har klart å først komme seg på ca. 4-5% før de datt ned til 2% etter å ha sittet i regjering og spist altfor mange kameler, og kom da tilbake under han som ung og frisk leder, med et enda mer radikalt liberalistisk budskap, overgår til og med våre programmer de seneste årene, og klarte å komme inn med 7-8% og vekst kraftig på meningsmålinger også. Også det partiet som skårer høyest blant de unge, ikke minst. Og jeg synes jo det er kjempepositivt, for liberalismen står jo på mange måter som en motsats til den der demagogiske miljø-klimabevegelsen, som man bare snakker om veiens undergang, og ungdommene ikke har noe tro på fremtida. Så her har jo liberalismen et budskap om at vi har trua på deg, vi tror du kan få til noen ting. Og derfor vil ikke vi stå i veien for deg, vil heller applaudere at du skal klare å bygge en tid og et liv for deg selv. Og det kan hentes over på veldig mange andre områder også. Og det tror jeg nok er noe som det klinger i ørene på mange av de unge, rett og slett. Jeg tror vi har en vridning vekk fra mye av det som har vært dominerende de siste 20 årene. Ja, som en liten avslutning her nå. Vi har jo invitert deg til å holde et lite foredrag for oss. Vi har faste møter, for i hvert fall dere som bor i Oslo. Vi har det over hele landet også, for den saks skyld. Det er bare å følge med på Facebook-sider og det som er. Men i Oslo så har vi i hvert fall et godt etablert, ikke medlemsmøte, det er et åpent møte for alle som er nysgjerrige. Siste tirsdag i måneden fra klokken 18 av på Café Amsterdam, sentralt i Oslo. Så pleier vi å ha foredragsholder der tilnærmet hver gang, og da har du neste på lista, er det ikke det? Ja, stemmer det. Jeg er kalt inn, så jeg vil håpe dere fortsatt eksisterer nå på tirsdagen. Jeg skal legge til det da, at det krever 2 landsmøter etter hverandre for å legge ned hele partiet, med 3/4 flertall. Så det er ikke sånn at vi vedtar noen ting om det i kveld, men det blir rett og slett å høre om fylket og sentralstyret mener det da veien å gå videre, eller ikke. Takk for en interessant samtale, for å ha lykke til. Så ses vi på tirsdag. Tusen takk.